NRK Østfold, og vi skal til ukas album. Mossingen i Torgeir og kjendisene står bak albumet Perler fra svin. Torgeir Hansen gir oss litt av historien bak dagens låt. Ja, I det blå, det jo en litt sånn svevende, mystisk låt der man kan tolke litt teksten selv. Men låta vel, ja, for meg personlig, en liten favoritt på den låten vi har spilt igjen opp gjennom året. Det vel kanskje ikke sånn typisk partylåt, men det en låt som vi skal innøve live igjen nå, som jeg egentlig ganske stolt av. Ja, hva det som gjør at du stolt av? Jeg synes melodien fengende, og vi fikk det en bra produksjon, og den blitt spilt en del på radioen, og jeg liker låta personlig veldig godt. Till oss nu